Kjola opp alle sammen, og hjertelig velkommen til Hvem er best i Rocket League? Henrik eller Jonas? Hæ? Det er en veldig kort video. Det er jo jeg som er best. Okay. Å, herregud, du fikk sånn søpplemapp. Vi har en best av tre. Å, nei! Jeg er så redd for å tape for Henrik her, ass. Er du redd for meg? Ja, bedre skin enn deg i hvert fall, da. Nei, det tror jeg faktisk ikke er tilfelle lenger, Jonas. Tror du ikke det? Uansett, så har jo jeg har nesten ikke gjort annet den siste tiden enn å pracke Rocket League. Nei, det er nok kødder du med meg. Så det passer ganske greit. Jeg har... Nei! Bam! Ballefrø! Ballefrø? Balla er jo på en måte et frø. Det planter jo et frø rett i smøret. Nei, på... vi går ikke dypere inn der, Jonas. Og frøene ligger vel også i påsene. Trenger faktisk ikke gå så dypt inn for at det skal gjøre. Men Jonas, hva har du tenkt å gjøre for å utligne det her, Montro? Ja, det her da. Jeg bare druser på, jeg. Du gjør ikke noe annet. Du må druse på. Du må gjøre noe annet, tror jeg. Jeg knuffer deg. Ja. Nei, din frekke fisse. Nei! Hva i det huleste er du driver med? Forbanna krek. Krek? Ja, krek. Eller krekar. Det er bedre når jeg spiller her. Jeg bare har ikke varmet opp nå. Du burde jo gjort det, da. Å, herregud, ass. Der, ja. Fikk du en liten knuff, kompis? Det er hyggelig. Ai! Nå flytter du på deg! Ja. Det skal jeg gjøre. Du gjorde faktisk det, da. Ai! Det her blir for stille, mann! Mitt stille mann. Nei, du lurer en sånn, din forbanna drittunge, ass. Du har alltid vært bedre med på ditt møkkamappe her, men jeg er bedre enn deg i det spillet her. Jeg har vært bedre enn deg på det møkkamappe her før. Du er alltid bedre med på tullemaps. Er jeg det? Ja, du er alltid det. Alltid? Tullegame modes, tullemaps, alt det der dritten der. Alle meningsløse... tilleggsmateriale som de bare la til for å prøve å holde seg relevante. Å, fy faen. Altså. Der, ja. Får ikke være med å leke der, for å si det sånn. Å, herregud. Å, herregud! Det er så vanskelig å rygge. Det er så vanskelig å rygge. Der. Å, nei! Hæ? Nei, kontrollen min koblet seg ut! Å, så deilig for meg, da. Siden er jeg sikkert karma for deg, for du er så frekk mot meg. Hæ? Vi må passe på å snakke om. Jeg har ikke kontroller. Har du mistet den, da? Hvor du går over til tastatur, da? Det er lenge siden jeg har spilt med tastatur nå. Kanskje vi burde prøve det? Nei, da, sett på pause. Sett på pause. Hæ? Bare kjører jeg på seg selv? Sett på pause. Jeg har på pause. Har du det? Jeg kan ikke sette på pause for begge. Går ikke det, Jan? Nei. At jeg må finne en ny kabel, to sekker. Ok, at det er bare ett mål, fordi det der er ikke min feil at du har tekniske problemer. Yay! Du er en juksebav og en pipelort. Er det? Fikk du fiksa det? Her er uforutsette hendelser. Det var uflaks som alt annet, det der. Nå bare gønner jeg på. Nå burde du være klar. Jeg er ikke klar, Jonas. Du er klar nå? Nei. Men nå da? Nei. Nei. Jeg er ikke klar. Ja, jeg rakk heldigvis å utligne, da. Sånn! Vent da. Er den koblet på nå? Der! Ja, så bra! Velkommen tilbake. Ting har skjedd. Du er... Oi, der legger jeg litt. Du er en viking, Jonas. Er jeg en viking? En viking? Det er en slags sånn slapp... En slapp viking. Metroseksuell viking. Åh, der skulle passe deg, for å si det sånn. Du synes jeg skulle det? Jeg synes det.
Oi, Henrik, nå er vi i farezonen. Highway to the danger zone. Hva leder jeg? For en kamp. Oi, Henrik, nå må du passe deg. Nei, nei, nei! Ta snarveien, og så er jeg klar når du kommer. Oopsie daisy. Dette går bra. Dette går bra. Wow! Hey! Ah, fikk jeg den der, ja. Der. Nei, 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 nei. Nå, det er en ekte utligning, det! Ikke helt. Jo. Nei, du har bare skort... Jeg mistet jo faktisk kontrolleren da du skåret det første målet. Så du, nå har du skåret to mål. Åja, ok. Så stillingen er... er vel 2-3 til deg, tror jeg. Er den det? Ja. Ja, men det er den ikke, for den er 5-3. Det der duger ikke, Henrik. Oi! Jeg skulle rykke, men sikkert ikke! Ok, men jeg har jo fått leder fra Nellis! Åh, for en spennende kamp, Jonas. Ja, det er spennende. Du burde bli YouTuber. Jeg er faktisk YouTuber. Jeg har en kanal etter Bye Bye Jørgen. Er du en MeTuber? Nei, men for fanken, nå må du flytte deg, Chris. Ok, nå skal jeg passe på. Nå har vi forbaska mye her. Åh, fy søren. Nei! Du gud! Åh, jeg blir så forbanna! Nei! Nei, hva er det der for noe dritt og pipelort og fanteri og Hva er det Mr. Boost denier? Du hoppet over sprengingen av deg. Se, jeg kommer der for å ta deg. Ja, men jeg merket det når hun pustet meg i nakken. Fy sånn. Du hoppet akkurat. Det var i grevens tid. Nei, grevens tid er for sent. Er det ikke det? Det er vel for sent, men så går det bra likevel. Det er noe sånt nå. Er det det? Jeg tror det er det, noe sånt. Er det den tiden som greven har lagt beslag på? Ja, det blir ikke noe golf for deg nå, kompis. Ja, der ja. Problem! 1-0 til meg! Da leder jeg med 1-0 da, Jonas. Det er ganske dramatisk. Se på meg, Henrik. Nei, oi, det var feil. Å, det var stilig. Ja, det var nesten jeg hadde den. Der gikk det jaggu min vei. Det var bra. Forre kamp. Ja. Her er det ikke serie igjen, ass. Det er det vel. Folk elsker den dramatikken her. Åh, så får vi nytt drittmap. Hvis jeg vinner nå, så har jeg vunnet best av 3. I dag er det jo min vinkel vi ser, folkens. Men vi tenkte, uansett hvem som taper den runden her, så skal vi få dratt i gang litt av revansj neste gang. Neste helg eller noe, eller når den her kommer ut, jeg vet ikke. Og da får du se den andre vinkelen. Åh, brutalt, mann! Du brutaliserer kompisen din. Hva er det for noe... Hva er det for noe fjollerier? Nei, herregud! Det er så dårlig! Ja da! Det er spennende, Jonas. Highway to the danger zone! Der var bra, jeg ikke spant. Nei, der hadde jeg ikke noe bløst, Jonas! Hjem i påsene til kjakan, til måsene, til fasene. Bam! Yeah. Det er godt, det er spennende, det er bra. Oppå her så gjelder det å ta det rolig, det er det jeg har lært. Lær det jeg har lært? Det er det jeg har lært. Åh, fy søren, altså. Nesten spretter rett hjem. Wow! Skal du ikke være her for å ta den? Jeg surret så sykt mye med kameraet, egentlig. Hva er det for jeg ikke snakket? Se på det her. Der driver jeg sur. Jeg skulle egentlig sladde. Der ble du sur! Nei, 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 nei! Og så tok jeg både deg og ballen! Ja da, ja da, ja da. Klapp igjen brødsaksa, det forbanna
glutenmann. Glutenmann? Glutenmann er vel en brødsaks? Å, hjelpes, der hadde for god fart den veien. Oi, jeg drev, endte opp med å sladde på veggen. Det var ganske interessant. Var interessant? Hva er dette? It's powerful, man. Powerful moves. Bam! Nei, så stjal den frekke lille bøsemøs. Finner opp mye nye ord her, for å si det sånn. Ja, du har abonnert til ditt nyhetsbrev med oversikt over nye ord, Jonas. Åh! Det var nesten the place of the years, sis! Årets sted. Ja. Sånn Lonely Planet-pris. Du bare venter på at jeg skal angripe og drite meg, vet du. Men det gjør jeg ikke. Jeg venter på en leggbajs, Jonas, men så var det jeg som så renner det nedover min legg. Du leggbajsa fint selv, du. Det var synd, da! Synd for deg, ikke for meg. Boom! Kommer for å ta deg. Har du hørt den sangen? Jeg kommer å ta deg! Å nei! Går den rett hjem, eller? Og det forbanna fødehullet han kjeft du har med å klappe. Se der, da! Skårer ikke være så svær. Se der, da! Ja. Liten lobb. Jeg bare sier det, jo mer fucka mappet er, jo dårligere er jeg. Så hvis du tar... Men hvis, hvis kontrolleren min blir fucka, så har du det greit. Ja, da går det bra. Da jevnes det på en måte ut litt. Der, ja. Venta på den, for nei, å si det sånn. Nei. Se, jeg bare tar den imot i det gapet som er trynet mitt. Se her da. Boom, der. Åh, det var synd, eplekjekke pæregutt. Eplekjekke. Går det an å være pæreforma og eplekjekk? Er det noe mer mat? Det går nok an, men... Det blir en fruktig affære. Nei! Det kunne jeg jo ikke gjøre noe. Det er bare flaks når du skårer på den drittmåten her. Jeg har null respekt for det. Hvorfor la du deg opp sånn at du ble liggende på siden? Det var ikke meningen av det. Det er en bille av en bil jeg har. En bille av en bil? Ja, bille. Når du legger en bille på ryggen, så vet du ikke hva man skal gjøre, vet du. En smart bille vil nok ikke havne på ryggen i første gang. Ja, det er det som er livsmålet til en bille, da. Jeg er ikke redd for den, for å si det sånn. Det... Jeg tipper det skal gå relativt greit for babayen å putte den i kassa. Nei, der satte jeg meg fast på veggen. Det er mye mål. Du satte deg fast på veggen. Er du en flue, du? Jeg er en flue på veggen, Jonas. Har du flupapir på veggen? Nei, ikke noe flupapir. Matpapir. Vinner jeg nå? Nå er det spennende, altså. Nå er det 2 minutter å gå på, og hvis jeg vinner det, så er det ille ut for deg, Kiss. Der mister du greit. Hvis du vinner denne her, Jonas, så tror jeg publikum stemmer deg ut av BH-konsernet. Nei, hvorfor det? Fordi du har vunnet ved hjelp av uetisk... Skynd deg tilbake! Ok! Vunnet på grunn av uetikk? Fordi du hadde litt uflaks. Er det det du tenker på? Nei, jeg ville aldri tenkt på det, Jonas. Nei. Nei, det var synd, da. Ja, det synes jeg var litt synd for deg, men det var bra for meg, da. Du er toppskorer denne matchen foreløpig. Ikke vær frekk i fjøset ditt, da. Det jeg liker å spille mot deg, Henrik, er at vi er begge like revva, men vi prøver å spille oss gode med det vi skjønner, som er liksom kontroller boosten, etc., etc. Det var en flue på veggen, for å si det sånn. Det har bare flyttet jeg meg fra situasjonen, for å si det sånn. Knå det, jeg sier. Ja, nå, kompis. Nå begynner det å slitte her. Er det sant? Ja, det er, nå er det sant. Nå er det 1 minutt på å score 2 goals. Og det skårer ikke med fisleforsøket der. Fistelforsøket der. Der, så roer jeg meg her. Hva med 4-fisleforsøk? Skårer jeg med det? Og så er det ned på bakken, og bare... Nikken inn! Nei. Niks. Niks.
plassen din. Ah, nei, jeg tok en salta! Tok du en salta? Blanding av salsa og salsa. Salsa. Det her fører ikke til noe gull, Henrik. Det var en tidig... Nei, nå har jeg gitt opp, Jonas. Har du gitt opp? Det er seieren min, da. Seieren er min. Seieren sjefen er min. Har dratt fra jobb. Pinnen er fulle i trusa. Stem min. I kommentarfeltet. Må Jonas ut av denne runden av Bye Bye og Huggen-konsernet? Har det gått for langt? Har han dratt det for langt denne gangen? Hva da? Snoppen min? Jeg kan strekke den. Det er snoppen, vet du hva? Får vi tenke på snoppen, Jonas, som en ting som er myk eller hard, men la det kan være... oss gå vekk fra dette emnet. Når snoppen er uregert, så kan du dra den veldig langt. Vi prates. Tusen hjertelig takk for at dere så på at jeg vant mot Henrik. Revansjen kommer neste uke. Og da er det Henrik sin vinkel. Ha det! Jeg gleder meg.